Hallo og velkommen tilbake til Hillertastur. I dag tester vi ut Sunless Sea. Og jeg vet egentlig ikke hva det går ut på, men jeg har spilt rollespill hvor vi tok utgangspunkt i Sunless Sea. Jeg tror jeg var en tyv eller noe sånt der. Jeg husker ærlig talt ikke. Ok. Kan jeg gjøre noe, eller er det her en loading screen? Wolfstack Harbor Authorities. Regret uten form. Ok, greit. Captain's making three decades ago in the reign of Victoria, London was stolen by bats. Now it lies in miles below the surface. It was dreadful inconvenience for everyone, but it opened a vast black ocean to you. Welcome to the Undersea. Choose a path. Decide who you were and what you want to be. Okay. You now lodge in a room about the blind helmsman. Okay, continue. Ah, okay. Cool. Street urchin. Jeg tror det var det jeg valgte. Eller noe sånn der lignende. Jeg tror jeg har lyst til å være en poet. A wise soul. Talk to the navigator to find out why he went to sea. Jeg kan ikke fullføre det puslespillet. Ok, har vi lyst til å finne våre døde far? Gather 100 tales. Learn all you can of the sea. Write a masterpiece. Retire. Vel, det høres ut som en drøm det da. You know how it is to be poor. Now you want a mansion, servants, fine clothes, a family perhaps. A private kingdom. Establish a colony where you are an absolute ruler. A utopia perhaps. Perhaps. Kan ikke gjøre det nå. Jeg tror jeg har lyst til å finne faren min og begrave han. A last scrap of paperwork. What term of address do you prefer ashore? Madam, sir, citizens, my lord, my lady, captain. My lady. Madam. I would say my lady. Okay. Choose your name. Skal jeg bare lukke igjen øynene og trykke på en knapp? K. Kulidia. Akkurat. Vi heter nå Kulidia. Så jeg føler det her blir veldig mye lesing og sånn da. Okay, så det her er journalen min. Her har jeg ting jeg kan gjøre. Objectives and story progress. Your lodging, det her jeg er akkurat nå. Read the morning paper. Selvfølgelig. Threatening war. Okay. Oho, a promotional coupon from Miss Plenty's provisionaries for half cask of salt herring. You can use that. Nice. You gained 1+ supplies. Very nice. Back to the rest of the city. Ja, go for it. Ok, så her er det ulike plasser vi kan fære og sånn. More crew. Jeg vet ikke om jeg trenger mer crew. Her er liksom båten min. Undyne.
Ah, ok. Vi har en maskott! Comatose ferret. Er det en ferret som bare søv? Herregud, så søtt. First officer, sly navigator. Competent, probably. Trustworthy, possible. Ok, så vi kan faktisk... er det det jeg skal trykke? Ja, mm-hmm. Ha mer crew, tror jeg. A very modest challenge. 78% av prosent suksess. Vi lost 30 echo. Men to nye crew. Så nå har vi 10 til sammen. Jeg vet ikke hva echo gjør, så jeg føler ikke at jeg bryr meg så veldig hardt. Ah, Echo er penger! I see! Jeg skjønte plutselig noe. Jeg er smart. Shipyard. Jeg kan kjøpe meg skip. Skip. Advice for captains. Captains often die. This is not the end. When you die, you learn lessons which will help you survive next time. The layout of the undersea changes with each captain, but home waters are stable and islands will only move so far. Okay. Okay. Sell this book. Her har vi... ok, det her er min statistikk. Vi har 40... Jeg vet ikke fuel, hva det er. Altså, jeg skjønner fuel, men bruker vi båter som trenger fuel? Jeg går ut ifra det. Vi kan kjøpe en. Jeg tror også vi trenger noe mat. Torpedo. We are clay. Ok. Ok, så vi har 10 fuel. Her er båten vår. Kan vi styre båten? Nei. Ok, så de vil ha informasjon fra oss. Så jeg bare godtar alle de her. Survey 3 ports and return to win. Ok. Da har vi egentlig gjort alt der. Her er det enda en passenger. Ok, skal vi launch? Jeg vet ikke helt om vi faktisk kan... Jo, vi styrer faktisk båten. E for å battle. Ok, så nord, jeg går ut ifra at det er opp den veien. Jeg går ut ifra det, for jeg ser ikke liksom noe kompassopplegg. Low barons. Ok, jeg må si jeg liker atmosfæren liksom. Og at det er så mye du... Sånne forskjellige ting du kan gjøre. Jeg tror jeg har bare liksom... Scratched the surface, er ikke det man sier på godt norsk. Hva er det grønne i vattnet her? Er det liksom noe jeg kan kjøre gjennom? Oh! Flaggemuse! Ok. Combat. The red arc show the range of your deck gun. Keep the enemy in range while the crew works out a firing solution. It will happen faster if you keep the enemy in your pro light. The deck gun will be highlighted as your crew make progress towards a firing solution. Press brace to close the tutorial to continue. Ok. Ok, de var veldig nær. Ok, hvordan i alle dager skal jeg holde meg unna dem og samtidig... Oi da. Ok, så de følger jeg ikke etter. Ok.
Ok, de kommer. Jeg vet ærlig talt ikke. Jeg føler liksom ikke at... Jeg ser liksom ikke når vi er klare til å skyte. I alle dager. Kan jeg bare fære fra? Ja, de følger etter meg uansett. Greit. For de er enda 20 av 20, eller noe sånt. Seabat. Å gud, hva det var for noe? Er det noen som driver å skyte på oss? Eller var det seabaten vår som kom igjen? Gud han vet. Ok, kan noen forklare meg hvordan det her funker? Ok, vel, skipet vår er død. No more sleep. Så trist. Jeg skjønte virkelig ikke hvordan jeg skulle kjempe. Og så båten går jo kjempesakte, så det var umulig å holde dem på avstand. Og jeg prøvde liksom, ikke hele tiden dessverre, men noen gang å holde det innenfor liksom det lyset. Vel, Kolidria, død. Skal vi være hennes pupil? Ok, against street urchin. Jeg har lyst til å skrive et masterpiece. Jeg har lyst til å være madam. Name. Lukke igjen øynene. Se. Suretisia. Gud, han vet. Å, Gud, må jeg gjøre alt det her på nytt igjen? Skal vi bare launch og se hva som skjer? Kanskje jeg skjønner meg etter hvert, fordi at... Hvis jeg tar F... Ah, da går det litt fortere. I alle fall en liten stund. Jeg vet ikke om jeg har liksom alle questene mine og sånn der. Hun var søt. Men se på maskotten vår. Å, Gud. Ok, så vi får prøve å holde oss unna flaggermus. Gassetter, jeg vet ikke hva det egentlig er. Seabat, jeg vet heller ikke hva det er. Light, pause, chart. Ok. Ok, så der er flaggermus, og der er den... Oh, en annen båt. Kan jeg liksom... Åh, oh, shit, den skyter på oss! Ok, kan vi liksom... Få oss vekk herifra. Ok, gud. Vi kan ikke reparere noe. Kuff, stopp! Er det noe jeg må gjøre for at mine folk skal skyte? Ok, så det virker sånn at de... Kanskje de gir seg etter hvert? Det ser ikke sånn ut. Ok, kommer vi til å dø her? Nå?
de far den veien, så la oss far den veien. Ok, så jeg tror vi er trygge her. Under tvil. Så vi reparerer litt. Moody's Light, det her. Ok, det er en stor krabbe der. La oss unngå den. All clear. Jeg kan gjøre sånn, for så vidt. Så når jeg er i battle, så trykker jeg på E. Og så skal egentlig crewet gjøre jobben for meg, men det virket ikke sånn at de hadde så veldig lyst, så... Ja. Jeg tror også vi ikke har så veldig mye supplies. Oh. Regner det her? Ok, M. Der var det øyet vi får ifra. Vi satser på at vi finner mat borti her, eller så svelter vi veldig gjerne. Her er det noe land i alle fall. Oh, det er en brygge her. Kodex. Ja, jeg er fra dere. A mute exiles. Some are even willing to communicate. Communicate, but their gestures are unfamiliar, the meanings unclear. Even when you can understand, these are answers without questions, as useless as a key without a lock. Okay. Så vi lærte kanskje ikke så mye her. Ja. Tror vi launchet. Klarer vi å komme oss gjennom her? Vil tro så. Vi har en ganske lite skute, så. Den rører på seg. Jeg stoler ikke på den. Puckeridge lookouts. Vi er snart tom for fuel da. Skal vi... Jeg vet ikke, vi fortsetter bare. Vi skal snart avslutte denne episoden her, men jeg har lyst til å se om vi finner noe. Det ser ikke ut som at kartet går så mye lenger. Hva skjer hvis vi... Åh! Oh! Ok. The place that is no place. The undersea has no northern shores. Space is forbidden. Time contracts to a single frozen instance. There is only one way north. Okay. This is not a good place to be, but at least it is a place. Åh, fire crew mester vi. 50 ganger terror. Joho. The scars of the north. You are returning to port. Ok. Har de noen shops her? Uff da. Vel, vi har ingenting vi kan gjøre mot sulten. Dessverre. Så det her kommer til å gå bra. Virkelig, i en shops. Hvordan, kan vi fære ut liksom å feske eller noe?
Skal vi se om vi finner noen monster og bare la det drepe oss, så vi slipper. Vel? De har faktisk spist, da. Ok, men da kan vi jo utforske litt i stedet. Kan vi lukke den, for det står ikke noe der uansett. Jeg tror at dette er nok et spill man må ta seg ganske god tid for å faktisk skjønne alt. Sånn at man ikke bare dør. Hvorfor ble det en episk musikk? Jeg tror vi snur her. Vi trenger ikke å fare enda lengre nord, gjør vi det? Jeg er litt bekymret. Jeg liker ikke når musikken bare plutselig blir episk, liksom. There's brimstone in the wind. Ok, skal vi se om vi finner et stort monster. Vi er snart tom for fuel. Så det kan bli bra. For å se, hva kommer til å skje når vi blir tomme for fjul, da? Alle de ulike måtene å dø på, det er jo kjempefint. Så nært. Vel? We're out of fuel! Vi sender ut en bat. Jeg vet ikke hva det gjør. Ja, ok. Det var den baten, tror jeg. Men du kan faktisk styre båten, selv om vi ikke kjem fremover. Kan vi ikke bare ro, da? ok. Så vi får faktisk der oppe. Gud. Battle. Ingenting å drape. Greit. Vel, det her var et lite forsøk på Sunless Sea. Jeg tror det her er et spill jeg har lyst til å streame en gang i tiden. Fordi at jeg tror det kan være ganske artig når man faktisk har peiling på hva man holder på med. Spesielt det med slåssinga skjønte meg ikke noe særlig på. For det virket ikke sånn at jeg trengte å gjøre noe annet enn å liksom styre båten. Men crewet mitt scout jo ikke. Kanskje vi ikke hadde noe å skyte, det kan jo være. Men ja, det her er nok et spill jeg må prøve senere en gang. Så vil jeg bare si takk for at dere så på. Takk til Militanten og Ben Tarako som støtter meg på Twitch og Patreon. Og takk til Jota som redigerer mine fryktelige videoer. Ha det bra!